med en veldig spennende tid. Vi har noe iboende i oss. Vi må ta øyegrensene. Gjennom mange år så har det bygd seg opp en sterk og livskraftig og mangfoldig industri i Sør-Hedmark. Sju Sterke er fellesfora, hvor vi jobber for felles rammevilkår, og ikke minst for samarbeid og det å lære av hverandre. Mange selskaper velger å flagge ut til lavkostland. Vi går litt sånn motstrøms her, og vi investerer innad. I løpet av de siste fem år vi har investert minst 50 millioner kroner i nye linjer og ny infrastruktur i fabrikken. Og det fortsetter. Vi må hele tiden endre oss. Hver dag så tenker vi omstilling og hvordan vi kan gjøre ting smartere. En ting er på produktivitet, men det er også på å gå på nye markeder, nye muligheter. For oss så er samarbeidet i Sju Sterke veldig spennende, og vi tror kanskje at i fremtiden fort kan munne ut i helt nye prosjekter, som gir kanskje helt nye muligheter. Bedrifter som møter internasjonal konkurranse må være best når det gjelder produksjon og logistikk. Det er klart Norge er et veldig dyrt høykostland, det vet vi. Derfor så må vi tøye grenser. Vi må være modige, og så må vi investere i produksjon. Jeg vil si at noe av det aller viktigste i Sju Sterke, det er nettverkene og de møteplassene de skaper. Hvor at du får inspirasjon fra eksterne, men ikke minst hvor vi deler med hverandre. Det vokser vi alle sammen på. Spennende industrien i regionen er ganske stort, akkurat som ellers i landet. Alle bedrifter er konkurranseutsatt. Vi ønsker å bidra til å hjelpe bedriftene da med det og bli mer effektive. Ser vi fremover så har vi kjempespennende muligheter, både som bedrifter og som region. Sammen med politikerne så skal vi jobbe for å få ferdigstilt E16. Det er helt avgjørende. Vi skal også få et bedre togtilbud fra Oslo til Kongsvinger. I tillegg så er det veldig viktig at vi får til et godt samarbeid med høyskolen, får utvidet utdanningstilbudet og ikke minst får til både fagutdanning og annen høyskoleutdanning på Kongsvinger for regionen.